en liten fisk, men de sier det var hvis den gangen fiskebil velta her. Så da pleier jo fiskesvingen da. Hva? Fiskesvinge? Da ser dere hytten oppe i Åskammen her, på Sjusjøen. Det er et kjempestort hytteområde. Det er vel nest største, tror jeg, i Norge. Men nå er det også nesten sammenbygd med Nordsjæter. Vi har to fjellpartier i nærheten av Lillehammer. Men det er Sjusjøen og Nordsjæter. Nordsjæter ligger litt lenger. 1 kilometer til Lau! Her på Nattrustilen, det nyeste området, der legger de kunstig snø ganske tidlig. I hvert fall i slutten av oktober, i hvert fall i november. Og da kommer det folk fra Europa, sånn skientusiaster, og trener og ligger her oppe og trener. I hvert fall fra november og utover. Så her er det folk, ikke sant? Og så er det mange forskjellige språk. Når dere ser rett frem nå, så ser dere et hvitt hus oppe i Skogholtet. Og det er Montebello, som vi snakket om før vi begynte å kjøre, kreftsykehuset. Der det var så fin inngangsdør. Og her på Messenalia, dere har sikkert hørt om vi har en kunstner eller en dikter da, som heter Sigrun Zett, som har bodd på Lillehammer. Hun er gravlagt her ved Messenalia kirke, sammen med sønnen sin og datteren sin. ดีจังเลยนะคะที่มีไกด์คอยบอกอินโฟเมชันต่างๆที่เราอยู่บนรถที่ระหว่างเดินทางโอเคมากเลยเพราะบางอย่างในนอร์เวย์เราไม่สามารถรู้อินโฟเมชันได้ทุกอย่างหมดเลยแม้แต่เราไม่รู้ว่าเส้นทางคืออะไรที่ไหนอีกไม่นานก็คงจะถึงแล้วบรรยากาศและธรรมอากาศวันนี้อากาศวันนี้โอเคมากๆเลยอากาศสบาย